Hei, da har vi Kristian Lundberg igjen. Jeg sitter nå i parken med min mor. Vi sitter nå her ved Havnabakken. Aldri vært så fikkert. Men grunnen til at vi er her, er fordi at jeg tenkte jeg skulle få lov å intervjue min mor litt, da. Om hvordan og hvordan det så, hvordan livet kan det være. Så vi kan jo starte med første spørsmål her, hvis vi ser hva det er. Hva følte du når du fikk vite at du skulle få en sønn med cerebral parese? Ja, det fikk vi jo vite da når du var 3 uker gammel. Du var født litt for tidlig. For å være helt ærlig, så visste jeg jo ikke vi noe hva cerebral parese var for noe. Og det kan være så mye. Det kan jo være at man har noe, ja, liten hemming i en lillefinger, eller det kan være bli en mye handicap. Ja. Så det, vi visste ingenting om det. Legene kunne ikke si med hvor hardt rammet det ville bli. Så egentlig så tok både jeg og pappa det ganske fint. Ja. Han bare følte med på, var glad for alt du klarte å lære deg underveis. Jeg visste jo ikke om jeg kunne snakke eller noe, og det har jo vært meg. Og dette var jo i 91, så til betrekning, så i dag vet man jo litt eller mye mer. Eller i dag så har man jo en mye større apparat med en gang. Veldig bra apparat rundt oss, så klarte vi oss veldig mye. Skal vi da se hva... Da har vi spørsmål 2 her. Ble jeg veldig møtt med noen fordommer av andre folk, siden dere har en sønn med cerebral parese? Ja, det var jo et par historier hvor det var sånn at den ene fjæra ble til femhøns. Jeg hørte jo faktisk fra Hamar at det var gått så langt at det hadde fått en dødhøns. Grunnen til at det fortsatt finnes fordommer mot folk som har CP i samfunnet i dag. Ja, jeg tror både når det gjelder CP og andre funksjonshemminger, så tror jeg at det er uvitenhet blant folk, rett og slett. Som er litt redd for det de ikke vet noe om. Så det er, ikke, det er bare uvitenhet, tror jeg. Ja. Tror du at man må tenke veldig mye annerledes når det kommer til oppdragelse av en funksjonshemmet barn kontra... du har jo også en datter som ikke er funksjonshemmet. Hvordan har det vært? Ja, det, vi fikk jo veldig mye hjelp i starten av fagpersonell for å lære oss om både cerebralparese, det var mye trening. Det var én ting som den ene fysioterapeuten var veldig nøye på, som jeg også måtte bringe videre. Det var at det er aldri synd på Christian, og at man ikke skulle gi etter og skjønne bort. Ja, det er ekstremt viktig at man ikke blir sittende og sitte på seg selv, for det er det ikke. Det er nok, og jeg kan jo si at jeg er glad for at jeg har blitt opptatt i litt med herrene, og ikke med blitt sunt puttene nærmere på, og Nei, men det er bra, da har vi gjort noe rett. Så, det var et godt råd vi fikk den gangen. Ja, så har vi... neste spørsmål her,
Hva er grunnen til at du måtte gå på en spesialskole? Ja. Hva er altså grunnen til at Kristian måtte gå på en spesialskole? Ja, der var det veldig mye fra på tilbake. Altså, den gang du ganske fyrt på skolen, så ville du, du var fast bestemt selv på at du ikke skulle fylle til barnehager. Grunnen til det var at du var livredd til den her ringeklokka på skolen, når du skulle ringe. Og på Haukåsen, som var spesialskole, der hadde du den ikke sånn. Så ringte du. Så det var i grunnen du selv som var en stor pådriver til at ja. Ja, når du først skulle begynne på skolen, så skulle du dit. Ja. Den gang så var heller ikke tilbudet, synes man vi, så bra på vanlig skole, som det kanskje har blitt i dag. Ja. Så har du noe med at når du går på en vanlig skole, så er du liksom prisgitt skole, lærere, fagmiljøer rundt der, andre elever. Ja. Skulle føle at du mestret ting, og det tror vi, trodde vi kanskje da kunne være til å være den som ikke fikk til så mye, så ble du på spesialskole en som fikk til veldig mye. Ja. Ja, og det har jo du vokst veldig på. Du har en selvtillit herfra til evigheten. Ja. Men så har jeg også hørt i nyere tida at nå innlemmes spesialundervisningen mer i vanlig pensum. Ja. Så... Og det er en bra ting. Ja. Det hadde vært fint hvis det hadde vært den gangen, men ja. Det var for over 20 år siden, eller snart 30 år, så var det liksom ikke... Nei. Det var ikke helt på stell. Nei, det var ikke det. Det siste spørsmålet står jeg i her, så jeg er litt usikker om det skal med. Og det synes jeg. Ja. Altså, Kristian er jo en person som overanalyserer mange aspekter ved livet. Har det alltid vært sånn, eller har det kommet med alder? Han har alltid vært sånn. Det er veldig sikkert. Det er spennende spørsmål, ikke veldig bare for å få det. Ja, det synes jeg stilte et spørsmål. Jeg synes det har blitt besvart, ja. Ja. Det har alltid vært... preget av litt angst, så ja, fra bitte liten så har det vært nei mamma, og ikke gjør det mot meg mamma, skulle til frisøren så var det hysterisk, skulle sklia så var det jeg, så det er du har født sånn. Ja. Det er en del av din diagnose, den der angsten, ja. Og derfor så sitter du og overtenker og ser katastrofer rundt hvert eneste hjørne. Ja. Da har vi jo fått besvart det vi hadde å få svare på. Ja, hyggelig. Ja. Så, det var artig. Det var artig. Hei, hei. Hvis du likte det du så her og ble inspirert av det du så, og ja. Så er det bare å trykke liker og abonnere, og trykk på bildet, så får du med deg når neste video kommer.